tulla. Det går fint. Du skal få lov til å gjøre det du vil i ditt eget hus. Yes! Hallo! Hei! I dag så er jeg her med min venninne Julie. Og vi har tenkt å gjøre baby food challenge. Ja. Er det det heter? Jeg tror det. Og det vi skal gjøre er at vi har skrevet tall på alle babymatene. Og så har vi skrevet tall som vi har lagt i en sånn boks, eller prinsessekopp. Ja. Og så skal vi ha bind for øynene når vi smaker, så vi ikke vet hva vi smaker. Og så skal vi gjette det. Så jeg er veldig nervøs, er du? Nei, ikke så veldig. Men jeg gleder meg veldig. Du er litt nervøs. Ja, ok da. Jeg er veldig nervøs. Og det kommer til å være en del 2 på min kanal, så jeg skal legge link til den under infoboksen. Så husk å abonnere på min kanal og sjekke ut den også. Så da kan vi klare å sette i gang? Ja. Yes. Jeg er veldig gøy. Ja. Har du tatt ut noen tall nå? Nei, jeg har ikke det. Den her. Å, herregud. Oh my god. Jeg tør ikke! Først så kan du få en liten sniff. Du kommer til å søle, du kan ikke bare drive opp. Du er så susete. Ok, kan du prøve den da? Ja. Nå smaker jeg. Hva er dette her for noe? Er det gulrot, tykker jeg? Skal vi se. Det er... Jeg vet ikke hva jeg skal gi deg det. Hva er ditt endelige svar? Gulrotpuré eller noe sånt. Det er grønnsakspuré med rotfrukter, og gulrot er ikke det rotfrukt. Det er det. Det er det. Og så er det bilder av det gulrot. Et halvt poeng da. Du får det. Du får et halvt poeng. Ja. Ok, neste. Nei. Whoops! Vent, nå må du slikke opp skjeen. Skal du ha pose? Lukter det noen ut da? Er det ikke kanskje så godt som det lukter? Jeg vet ikke helt, ja. Sånn, ja. Er det spagetti, ja? Jeg vet ikke, er det? Spagetti bolognese. Er det ditt ærlig svar? Nei, det er kjøttboller og sånn. Er det ditt ærlig svar? Nei, det er spagetti. Er det spagetti? Ja. Det er feil. Det er fullkorn lasagne. Det er det jeg mente! Ja, det var det i hvert fall ikke. Lasagne er lasagne, spagetti er spagetti. Å, fy faen. Å nei, det er lasagne. Å, fy! De helvete! Vet du hva jeg kan gjette av det at jeg smaker? Jeg har gjetta. Banangrøm. Vil du ha en smak? Er det banangrøm? Jeg vet ikke. Er det? Det er noe eple. Det er eple og banan eller noe. Ok. Si alle ingredienser du tror er en. Eple. Ok. Banan. Ok. En matpakke. Ja, du har det da. Eple. Jeg gjetter bare eple og banan. Ok. Du har feil! Det er banan, pære og mango. Det er bare en dapp. Å, fy til jævlig til å lukke på den. Jeg gjorde det. Bon appetit! Vær så god! Å, du vet at det er fisk. Hva slags fisk tror du det er? Torsk. Nei. Tror du det er torsk? Ja. Det er litt enig svar? Nei. Ja. Hva er det for noe? Det er grønnsaksgryte med fisk. Var det alle mine? Det var alle dine. Yes! Jeg gleder meg til at du skal smake. Ja, jeg gleder meg. Åh,
er det en sånn flaske. Det er godt. Nei, lukter det så ille. Fader, er det den bananen det er? Dette er banan. Det er banan. Har du sett med svar? Det er feil. Å, er det ikke? Jo, det er det. Ja. Vent da, jeg skal sjekke. Nei, det er feil. Det er banan, eple, mango, aprikoser med en skvett sitronjus. Men du må ikke se, jeg vet at du kan. Jeg kan ikke se noen ting. Ok, det er klart. Nå skjønner jeg hvor ille det var hvert fall. Det er fisk. Det må være fisk. Det tør seg feil vei. Det var en stor god skjena. Hvor er skjen? Det er ikke fiskegrateng, men det smaker som fiskegrateng. Fiskegryte? Fiske... Åh, er det den der mammas laks med grønnsaker eller et eller annet sånt? Er det? Det er mitt endelige svar. Mammas laks med grønnsaker. Du kan få et halvt poeng. Fordi det er mammas grønnsaksrisotto med ørret. Det håper jeg for å si det sånn. Å, fader. Men i alle dager. Ok, nå har du nok på skjeen, hvis du bare tar opp skjeen, liksom. Men du ikke lukter først, eller? Vi gjør det. Det smaker som hundemat! Nei, lukter som! Det lukter som hundemat. Nei. Det er kjøtt på den. Å, herregud. Det er det verste jeg noen gang har smatt. Så nå er vi tilbake. Det klikket, så... Eller batteriet gikk tomt. Men nå har folk ladet litt, og... Julie skal fortsette å smake på den hun fikk sist. Hun har ikke fått lov til å se den mens dere har vært borte, så den er gjemt hit i en pose. Vær så god. Takk. Nå er den foran munnen min. Hva tror du det er? Noe kjøttgreier. Sånn... Eller fiskebord i hvite. Er ikke jeg? Jeg trenger litt endelig svar. Går det an å si liksom bare kjøttgreier? Eller kan jeg si det rett? Kjøttkaker. Er det stendig som er? Ja. Feil av fiskeballer i hvitsaus. Ha det. Så da håper jeg dere likte videoen. Og gjerne gi deg videoen her en thumbs up om du likte den. Og husk å sjekke ut videoen jeg har lagt ut på kanalen min. Og så snakkes vi til neste gang. Ha det bra! Ha det!